Ja, Ernst. Ja. Du har bestilt å legetime. Ja. Fortell litt. Hva er ditt ærend i dag? Ja, Få sjekka blodtrykket og ta noen blodprøver. Blodtrykk og blodprøver? Mm, det vanlige. Å mm. oh, ja, det vanlige. Ja. Uh, nå er jo jeg ny her, så uh, Hva tenker du på når det gjelder det vanlige? Nei Jeg hadde jo et sånt hjerteinfarkt for et par år siden. Oh, ja. Så det er jo etter det at å oh, ja, så du går ja. til litt kontroller for ja. det, da? Mm. Ja. Og så får jeg spørre deg litt, hvor ofte går du til kontroll, da? Nei, en gang i halvåret. Å ja. Oh, ja. ja. Men mm. nå er det sånn at uh, siden jeg er vikarlege, går det greit at jeg bare stiller litt spørsmål rundt og bare blir litt kjent med deg før vi går videre? Ja. Det går bra. Ja. For å oppsummere litt mm. så har det jo kommet her i dag for det med en helt, helt vanlig kontroll. egentlig. Mm. Ja. Og det, vi skal jo ta de vanlige blodprøvene. da, Det er jo den nyreprøven og, og ja, rutinemessige prøver, som vi kan ta de som du pleier å ta. Mm. Blodtrykket var jo bra, ja. Ja, og jeg forstår det som at altså, hjertet virket greit. Ja. Jeg syns det virker veldig stabilt, det. Ja. Mm. Mm.

av gangen? Ja. ja så nå skriver jeg ut 100, da? eller? Skriv ut så jeg har i, i to måneder, for da den turen litt sant, Det blir jo artig. og Så får jeg gjennomført de, ja. og ja. så det er går bra. Det er jo litt sånn problematisk, den kombinasjonen da, med tre sånne stoffer. da, Som påvirker hjernen alle sammen. Jeg må nesten få spørre deg, kjører du bil? Jeg kjører bil, ja. For det ja. Ja, jeg, har, altså, jeg har, som sagt, har hatt en kjempegod uh, med han legen som har, uh, har fastlegen min. da. Ja, Så, Men har dere snakka om det med bilkjøring, da? Ja, jeg har snakka om det med bilkjøring. og ja. Så, men ja. det er viktig at jeg får tatt den turen nå. Uh, ja. Seg, Men problemet litt sant, og... jeg må få si Det altså, problemet, det jeg må si til deg, da, når jeg som er overtar her og på en måte skal forskrive disse medisinene du... skal, skal, overt... skal, skal du gå inn i stillingen her for fastlegen din? N nei, det er for et år, da. Et helt år? Ja. Og så begynner du på den måten her, å kødde til ting? Nei, jeg må bare si at når du bruker de medisinene her ja. så Tre forskjellige typer som virker på hjernen din, så kan ja. du ikke kjøre bil. Det, det er helt åpenbart. Jeg kan ikke bare Nei, det går jo ikke, det. Altså, Også Sånn er reglene, skal, at, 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 det. At, jeg, at du tar fra meg førerkortet mitt, og at jeg ikke skal få besøke sønnen min, er det du sier? Uh, nei, altså, det var litt vanskelig, det her, men jeg syns ikke den nei, jeg, jeg... Hver gang jeg har vært min fastlege Ingenting har vært vanskelig. Nei. Ja, ting har gått veldig greit. Ja, men altså, jeg syns det er vanskelig. Jeg føler ja, men det bør jo ikke... ikke være vanskelig. Nei, jeg, hvis jeg skal overta forskrivning for Du kan ikke kjøre bil, og for det andre så er det ikke noe forsvarlig å stå på så mange medisiner av den typen. Da. Ja, hva er det du mener skal gjøre da? Der fins det regler. Altså det, jeg, kan jeg kan jo ikke gå ned på mengden medisin heller. Og miste nattesøvnen. Vi må heller så prøve å finne en annen ordning. da jeg får heller sette opp en ny time til deg. Jeg tror hun må det også. Ja. For det her var jeg ikke forberedt på. Ja. Uh... Så da tror jeg vi gjør jo det. Setter opp en ny time om et par ukers tid. Så får, jeg heller... Så får vi heller snakke mer om det da. Jeg syns det har vært veldig vanskelig, altså. Da blir det sånn uh... Gå ut du, nå, og få deg en time om så fort du er ledig. da. Snakk med sekretæren min. Sånn blir det. Ja, det, det blir sånn. Ja, jeg hører du si det. Ok! Ja. det.